er jo ordentlig. Ja, ikke sant? Dette er ikke noe tullet på. Nei, det er jo det. Ja, det er helt fantastisk. Altså, hele prosjektet startet jo med å tenke, hva kan man gjøre når man sitter på toget for å bruke tiden fornuftig? Så ble det introdusert da, om vi skulle lage Jan Thomas-toget, og hva det kunne være. Så nå sjansen bød seg for å få lov å være med på Jan Thomas-toget. Altså, jeg har vært med på mye rart i mitt liv, men det var, du kan ikke si nei. Nei, jeg skal faktisk møte halvsøsteren min i Bergen, som jeg aldri har truffet før. Så det blir første gang, så da er det jo hyggelig å være nysminket da. Jeg opplever hver dag at det vi gjør er å styrke noens selvfølelse. Få de sikrere. Få de til å skjønne at det dreier seg ikke om hår, make-up og klær. Det dreier seg om en indre trygghet. De største forvandlingene jeg har sett i livet mitt har ikke skjedd i form av hår, make-up eller klær. De har skjedd på innsiden.